Hei og velkommen til et av de mest spennende produktkonsepter innenfor direkte salg og en av verdens aller raskest voksende trender. Mitt navn det Terry Williams, og jeg har et godt råd til dere. Ta gode notater underveis, det mye informasjon, og det litt lettere å sortere det etterpå. Vi et nok så transparent selskap, så la oss starte med det som vanligvis står i liten skrift hos andre selskaper, altså vår inntektsredegjørelse. Inntektsredegjørelse. Det praktiske vil diktere alles resultater som vil variere ettersom vi alle unike og forskjellige. I utgangspunktet kreves det engasjement og arbeid for å gjøre et vesentlig bidrag i denne virksomheten, og noen mennesker vil tjene noen penger på dette, mens andre ikke vil tjene penger på dette. Inntektene til en global nettverkpartner vil være 100% avhengig av egne ferdigheter, arbeid, engasjement, lederskapsevne og markedsforholdene. Sunn fornuft vil tilsi at i de fleste muligheter vil en finne enestående personer som leverer godt over gjennomsnittet, mens andre leverer under gjennomsnittet. World sitt globale nettverk kan ikke garantere noen grad av inntekt eller din suksess. For å se hele vårt tilgjengelige bidrag og informasjon kan du gå til webområdet vårt for å lese mer www.worldg1.com. World ble etablert i 2011 basert på en idé som Worlds grunnlegger Mr. Fabio Galdi hadde etter mer enn 20 års erfaring innenfor teknologi og kommunikasjon. I 1994 så etablerte han Italias nest største internettleverandør og den femte største i Europa. 97 så kom han med Mekotech International i Singapore som ble en stor suksess, og i 2002 så kom han med en av de aller første LCD-berøringsskjerm-PC-ene på markedet. Og i 2005 så utviklet han en av de første suksessfulle VoIP-plattformene her. Og VoIP det står for Voice over Internet protokoll, og for eksempel så da Skype Voice-basert. To andre mennesker som jeg har lyst til å nevne på Alessandro Senatore. Det mesterhjernen bak provisjonsplanen vår. Alessandro han har en lang bakgrunn innenfor IT og prosjektledelse, professor i matematikk og doktorgrad i informatikk. Og dette to veldig gode folk vi ser framfor oss. Antonio De Rosa. Dette en veldig anerkjent mann. Han den kreative briljansen bak produktene, og Antonio han tilbyr World sin internasjonalt anerkjente kreativitet, design, markedsføring og kommunikasjonsferdigheter. Og som vinner av årets Fotokina Star Awards i 2014 og mottaker av Innovation Award to år på rad i 2014 og 2015 på CES i Las Vegas, altså verdens største forbrukerteknologimesse. Dette ganske rått. Dette mann, mine damer og herrer, bak designet av blant annet iPhone 6 og 7 og Apple Watch. Vi har en rekke priser og anerkjennelser. Ambassadør av Network Marketing i 2016. Triple A pluss rangert. Topp 10-listen over beste CEO eller direktør tre år på rad. 28. plass på topp 100 Momentum-listen. 83. plass på DSA topp 100-lista. Altså ca. 10% av alle lederne på topplisten over de som tjener mest på businessforhome.org i dag, kommer faktisk ifra Word, og så gjør ikke noe at vi har en kjempebra network review også. Ser vi på aksjeprisen her, så legg merke til stigningen siden vi startet, folkens. Tenk om vi kunne investert noen kroner i startfasen. Men jeg har fremdeles god tro på at disse stiger veldig etter hvert. Vi i disse dager i ferd med å bli et fullverdig medlem av Nasdaq, altså verdens største børs. Børssymbolene det står fremfor dere på skjermen, øverst til høyre. Litt av visjonen og hvor vi skal, ja det ser du på høyre side fra 2015 til 2020. Og hvis man ser i dag på de største børsnoterte selskapene, så det tech-selskaper som dominerer. Fem av de ti mest verdifulle selskapene i verden faktisk tech-selskaper. Og i 2016 så fikk vi en ny samarbeidspartner, og dette selskapet heter Toshiba, mine damer og herrer. Toshiba har mer enn 140 års historie, over 200 000 ansatte, omsetter for mer enn 500 milliarder kroner årlig. Dette ikke noe lite selskap. Og det første gangen i nettverkshistorien at et så stort selskap har valgt nettverk som sin distribusjonskanal. Vi eksperter på bærbar teknologi. Forbes de sier at bærbar teknologimarked vil være verdt 34 milliarder dollar i 2020, og Time sier hvordan bærbar teknologi vil forandre livet, ja, lik det eller ikke.
Og ser vi da på denne forecasten, eller plansjen nedenunder her, så legger vi merke til volumet og verdien i 2016, og litt nedenfor, så sier vi da kontra 2020, og så ser vi at det er tre ganger forskjell der, se bare på volumet. Vi har altså forventet en økning på 288 millioner enheter, mine damer og herrer, og 20 milliarder dollar i meromsetning før 2020. Så markedet, det er absolutt der ute. Og skal vi tro de siste rapportene som kommer fra Markets and Markets, så var visst ikke dette nok. Markedet som de har beregnet er altså verdt 59,15 milliarder innen 2020. Så det er ikke noe lite marked vi har å ta der ute, det er noe helt sikkert. Det som alle folk prater om for tiden, det er et produkt som heter Helo LX. Og dette, mine damer og herrer, helse- og velferdsteknologi på sitt aller fremste. Dette er en game changer innenfor helse- og velferdssektoren. Og Helo LX, den bevisstgjør din egen helsestatus. Og Helo LX er neste generasjons smartarmbånd som gir deg full kontroll. Og som kan hjelpe deg med å forbedre kvaliteten på helsen og livet og gi større trygghet. Dette er et smartarmbånd på steroider. Og det finnes ikke noe på markedet som er i nærheten av dette i dag. I motsetning til vanlig håndledsbånd, så er ikke Helo LX bare begrenset til kun visning, men han rapporterer også fysiske data i sanntid 24 timer i døgnet. Og smartarmbåndet, det har aktive sensorer, mineraler og stener som direkte påvirker kroppen, og i tillegg gjør automatisk opptak av følelser, humør, EKG, søvnkvalitet, kaloriforbruk, blodtrykk, hjertefrekvens, pustefrekvens og masse mer. Helo X smartarmbåndet, det kan også være med på å lindre muskler og leddsmerter og fremme bedre søvnkvalitet. Og i tillegg så kommer det faktisk noen veldig gode nyheter nå i 2017, det fjerde kvartal, og disse er blant annet glukosemålinger uten å perforere huden, og dette er et patentsøkt produkt, folkens. Og det er et enormt marked der ute, hvis vi ser på det. Bare i Norge så snakker vi oppad til 400 000 mennesker som vi kan hjelpe. Og dette, tenk deg det å kunne ta blodsukkermålingene uten å perforere eller stikke høl i huden. Alkoholsensor, eksklusiv enerettsavtale som er allerede operativ. Vi har en oksidasjon for å overvåke effekten av germaner på kroppen. Oksygenmettning, influensavarsling, den er ganske spesiell. Den er slik at han varsler deg to dager før du faktisk har selve utbruddet, slik at du allerede da kan begynne behandlingen av det. Og så har vi fertilitetsforutsigelse, og den er jo litt artig. Den sier jeg i alle fall fra til dere som par, som ønsker dere barn, at nå kan dere få det, eller den kan jo også si fra varsel om at kanskje dagen i dag ikke er den rette. Jeg håper ikke det blir for mye henvendelse og support på denne. Så har vi pulsdiagnostikk, og det er velkjent fra tradisjonell kinesisk medisin, og til og med legekunstens far, Hippokrates, brukte dette da i sine undersøkelser. Mygg- og moskitobeskyttelse, som veldig mange mennesker trenger, og så kommer det også GPS-sporing og masse mer. Jeg vet at det er over 200 apper som er i ferd med å komme ut til Heloen. Vi har altså solgt mer enn 500 000 enheter av Helo LX-en på under 4 måneder, og dette er ganske rått. Per utgangen av mai måned så hadde vi det. Dette er fantastiske resultater, det har faktisk legitimert World og Helo som en kategoriskaper der ute. Og vårt mål, det var 3% markedsandeler innen 2020. Og ser vi da på faktiske tallene nå, så er vi nummer 4 i verden allerede foran Sony, HTC, Microsoft og Jawbone. Og dette er store merkevarenavn. Og så har vi allerede tatt 5,3% av markedet. Og med den kommende produksjonen på over 1 million enheter før utgangen av året, så peker alt på at World vil være en leder av velvære og mobilhelse smartphone. Det er ikke noe å lure på. Det finnes ingen sammenligning der ute. Vi er helt uten konkurrenter i markedet på grunn av vår teknologi og Open API og Helo App Store. I tillegg har vi enorm mediedekning ettersom verden oppdager oss, og det gjør jo selvfølgelig heller ingenting. Det er helt klinkende klart. Smartarmbåndet vårt, det kan faktisk være med på å overvåke og sjekke livstegnet hos dine nærmeste og statusen på helsen i samtid. Og om en verdi skulle falle utenfor et sunne område, for eksempel blodtrykket går ned, eller pustefrekvensen, eller hjerterytmen, så vil den automatisk kunne sende ut en varsling på
SMS, e-post og Helo-appen samtidig til opptil tre personer som vil kunne motta denne varslingen om hjelp. Og det er klart dette kan være med å gi en økt trygghet for hele familien og redusere stress. Og med vår innebygde panikknapp så kan du varsle din kjære med signal om at du trenger hjelp. Trykk denne to ganger, og det sendes varsel både på e-post, app og SMS til opptil tre personer samtidig med GPS-posisjon, Google-kartreferanse og tidspunkt for når du trykte inn knappen. Og hvis du ikke rekker å trykke inn knappen, så husk det fra forrige bilde at den varsler ved fall i de sunne verdiene, som for eksempel fall i puste- og hjertefrekvens. Med Helo-appen så kan du se alle målingene i sanntid, og denne appen er laget både for iOS og Android-systemet, og appen den er 100% gratis, og denne appen finnes også i en proplanversjon som koster ca. 100 kroner per måned, altså noen få kroner per dag. Forskjellen er at proversjonen gir deg blant annet følgende. Ubegrenset opptakstid og permanent lagring 24 timer, ja faktisk livet ut om du vil. Og Helo den kan la deg fjernvåke inntil 20 personer, og dette kan jo for eksempel passe for storfamilie, legekontor, hjemmesykepleie, institusjoner, større grupper osv. Den har SOS-panikknapp, og i proplanen får du knyttet opp til tre personer som vil kunne få varsling hvis noe er på ferde. Så har den innebygget beskyttelsesplan, og i tillegg så får du også tilgang til apper fra vår Helo-appbutikk. Og noen utvidelser de er gratis, mens noen andre de kan man abonnere på. Så har vi noe som heter lojalitetsmedlemskap, det er for deg som er distributør. Og det betaler du $59 for per måned. Så la oss se på hva du får for de $59. Du får altså fem sånne Helo Pro-plan som vi nevnte for kundene, fullverdige programmer. Og de kan du la venner og bekjente og andre prøve i 30 dager og se om det kan være noe for dem. Det får du hver måned, fem Helo Pro-plan. Så får du beskyttelsesplan både for Helo og Infolio. Og Infolio det er altså vår mobiltelefon som jeg skal komme litt inn på. Så har vi 75 lojalitetspoeng som du får hver måned, og disse kan du bruke for å handle i butikken. Og hver av disse lojalitetspoengene er verdt faktisk $1. Så sier jeg hold litt rann nå. Du putter inn $59 og så får du tilbake $75 med en gang. Dette er jo i utgangspunktet en ganske bra deal, spør du meg. Så disse kan du bruke, og du kan spare dem, og hvis du sparer med et år, så får du faktisk en gratis Helo Biosend Infolio. Tjen ekstra 1% av balansert teamvolum i spareboksen hver eneste uke, altså en liten prosent av totale omsetninger i organisasjonen din, som putter inn på spareboks hver uke, og tro meg, det kan bli mye penger ut av dette, vi skal se litt nærmere på det. Altså for $59 så gir de også 30 salgsvolumpoeng, hvorav du får $50 i norske kroner med en gang, og så hver måned så får du altså 50 kroner inn i fortjeneste per hode på lojalitetsmedlemskapet. Har du fem personer med Helo og lojalitetsmedlemskap på hver side, totalt 10 personer, så får du inntekter på $60, og det dekker faktisk dine utgifter til lojalitetsmedlemskapet, og på den måten kan du godt si at det er gratis. Vi jakter ikke bare å være følgesvenner, folkens. Vi skal ikke bare gjøre som alle andre, og programmet for vårt livsfølgende teknologiparadigme har forvandlet World til en leder og en trendsetter der ute. Og Helo LX i dag tilbyr deg allerede mer enn 80% flere funksjoner av automatisk varsling enn noe annet der ute. Og i tillegg til apper som gjør at du kan skreddersy og tilpasse din Helo LX for akkurat deg og dine behov, så ser vi at det er ikke lenge før vi har dratt ifra hele markedet totalt. Markedet det er raskt voksende, og det endrer seg, og med egenskapene som Helo har ved å kunne anpasse seg til flere markeder, så vil det være nøkkelen til varig suksess. Det har skapt en enorm interesse i forskning og vitenskapsmiljø, som ser på Helon ikke bare som en personlig enhet, men takket være nøyaktigheten og teknologien, så ser de faktisk på en enhet som vil revolusjonere hele mobilhelsesektoren vår. World Media og Technology Corporation, som eier da World, vil tilby da World Global Network, to divisjoner, en medisinsk og en annen for forbrukerprodukter slik vi har i dag. En helt ny markedstilnærming og for å kunne dekke alle markeder. Det som er fordelen for deg her, det er at 100% av produktforespørsler og salg vil gå via deg som er offisiell distributør. Ingenting vil noen gang bli solgt direkte fra selskapet til for eksempel lege eller andre profesjonelle.
Heka det vil også hjelpe World Media Technology Corporation til å utvikle et system for å samle inn informasjon om helse- og herkomstinformasjon gjennom DNA-analyse. Hvem er vi? Hvor stammer du fra? Viktige spørsmål, og dette er grunnleggende menneskerettigheter. Å vite hvem vi er, kjenne seg selv og sin familie, og dette er noe av det aller viktigste i livet der ute faktisk. Og så har vi noe som heter LifeLog, det er et revolusjonerende konsept som bruker alle dine helsedatamålinger fra HeloLX og bygger en detaljert bioprofil av deg, og denne overvåker bioparametrene dine 24 timer i døgnet. Den er helt privat. En annen fantastisk funksjon er at du kan dele dine helsedata med din lege, og LifeLog den har ubegrenset med lagringskapasitet. Så har vi også kommet ut med noe som heter universell LifeLog Tag med QR-kode, som står for Quick Response Kode, som sørger for umiddelbar tilgang til livsviktig informasjon for at du skal kunne få den hjelp og assistanse du trenger hvis du skulle befinne deg i en nødsituasjon, uansett hvor du befinner deg i verden. Da trenger de bare å skanne den lille firkanten som dere ser der, så får de tilgangen til det. Når det er sagt, så kan jeg si at vi har også mange farger til disse båndene til Helon, slik at du kan velge riktig farger til riktig anledning, eller i forhold til hva du har på deg. La oss snakke litt forretning. Hvorfor starter vi med World nå? Vi har jo allerede sett selskapets historikk og noen av produktene, og World det startet altså i 2011, og i 2015 så valgte de nettverksmarkedsføring som distribusjonskanal, og det gjorde de lurt i, da dette er den største salgskanalen og distribusjonskanalen i hele verden. Denne forretningsmetoden er ikke bare fremtidens distribusjonsmetode og måte, men den omsetter også for mer enn hele musikk og filmindustrien gjør det sammen, og det er ikke rent lite, mine damer og herrer. I fjor så utgjorde det nesten 200 milliarder dollar, så kan dere jo gange opp med kronekursen og finne svaret selv. Vi er akkurat nå i startfasen på det vi kaller momentumfasen. Denne varer i 10-12 år fremover, for så går over i stabiliseringsfasen, og da har ikke slutt, men veksten sakker heller noe av. I denne momentumfasen som vi nå befinner oss, så kommer altså 80-85% av alle verdens distributører inn, og her kommer også nye lanseringer av alle produkter. Timingen, den er helt perfekt. Dette er ikke et selskap, mine damer og herrer, som har vært med i 15-20 år, erobret hele Amerika, Asia og store deler av Europa, for å så starte opp denne lille grønne flekken borti her, som vi kaller Norge, Sverige eller Danmark. Neida, vi er faktisk så heldige at vi kan være med helt ifra starten av, og dette er bare helt utrolig. Jeg føler meg ganske ydmyk som kan være med på noe så stort som dette her. La oss prate litt om penger og økonomi, som er grunnlaget for hjemmebedrift, og la oss prate med hvordan du får dine inntekter utbetalt hver uke, for vi har faktisk ukentlig oppgjør. En syklus hos oss, den starter på tirsdag, og den avsluttes på tirsdag på ettermiddagen. Norsk tid. Du kan ta ut penger på Visa-kort som du kan bestille i backoffice, og hvis du heller foretrekker det, så kan du få bankoverføring eller utbetalinger til din PayPal-konto. Og du kan selv bytte fra det ene til det andre i backoffice når det måtte passe deg. Det er veldig enkelt å bli medlem i World. Uansett hvilken pakke eller løsning du måtte velge, så vil du tjene 10% på hver pakke og produkter solgt i din egen nettbutikk, og du får en nettbutikk, nettsider, backoffice og nettbutikk helt gratis når du velger å bli et medlem eller kunde hos oss. Velger du en personlig pakke, så får du alt du trenger, pluss 120 salgsvolum, og den som har anbefalt deg denne, vil også tjene en fast start bonus på 35 dollar, altså 10%. Så er det veldig mange som foretrekker familiepakken, og det er av flere grunner, for at du får veldig mange flere produkter, og du får også et høyere salgsvolum og en større fast start fortjeneste til den som anbefaler deg. En annen grunn til at folk foretrekker denne pakken er at de faktisk får en hel og ekstra til nye medlemmer som vil starte sin forretning, og så får de den når de med en gang de har lagt inn sin egen ordre, mens de selv venter 7-10 virkedager på at egne produkter skal ankomme. Og du sparer jo også nesten 6000 kroner på denne pakken her. Nå har alt dette regnet ut i en kronekurs på 8,40, og det kan variere litt. Så har vi LX premiumpakka, som inneholder veldig mye mer, og den gir også mer salgsvolum, bedre fast start, og gir nesten 10.000 kroner i besparelser. Og til slutt så har vi Biosend, som er et nokså undervurdert produkt, som vi skal snakke litt mer om, og det blir mer og mer aktuelt på grunn av alle nyhetene som kommer der ute.
Og dette er et produkt som faktisk er med på å redusere elektromagnetisk stråling på alle apparaturer som du bruker i hjemmet ditt. Det gir også bra salgsvolum og en meget god fast start. Så det var Biosend. Å registrere et kjøp online, det er veldig raskt og enkelt, og alle produktene leveres rett på døra til kunde eller distributør med DHL, og de pleier å ringe før de ankommer. La oss ta et eksempel. Du har altså nå bestilt, du har mottatt din Helo, du har satt den på armen, og folk vil gjerne vite mer om denne Heloen på armen din. Og når folk får vite hva det er, så bestiller de Helo fra din nettside, og du er i gang med din forretning. Og i dette eksempelet her så skal vi se på et par løsninger. En enkel Helo på hver side, det gir altså 120 salgsvolumpoeng, men du krever altså 100 salgsvolumpoeng for å kvalifisere. I tillegg nå til 10% fast start, som vi nevnte på tidligere, så er du nå ytterligere kvalifisert til 10% på alt balansert teamvolum under deg. I tillegg så er du også kvalifisert til å tjene 1% i spareboks, det vi kaller moneyboksen. Selger du for eksempel en familiepakke som gir 500 salgsvolumpoeng på personlig sponsede på hver side, så kvalifiserer du til 20% på all omsetningsvolum under deg. Du kan også kvalifisere til 20% om du akkumulerer minimum 450 salgsvolum over tid, for eksempel over 3-4 uker eller mer. Og når du har oppnådd 20%, så vil du aldri behøve å rekvalifisere deg, og du mister heller aldri dine prosenter. Og i tillegg så får du altså 1% på all omsetningsvolum under deg, som blir satt inn på en spareboks hver uke, og etter 52 uker så utbetales denne, og her kan det fort bli snakk om tusenvis eller titusenvis av kroner så lenge du er aktiv. Og denne gir altså 30 salgsvolumpoeng kreves for å være aktiv, og det var det vi snakket om i stad, lojalitetsmedlemskapet. Totalt så oppnår du 21% på all omsetningsvolum under deg, og dette er uhørt innen nettverksmarkedsføring sammenlignet med hvilket selskap du enn måtte ville. Det var steg 2, og ser vi på steg 3, så har du nå fått inn dine personer, dine to, og dine to dupliserer nå på samme måte som deg. Så det er din oppgave nå å hjelpe dine to personer, og sørge for at de får sine to, og når de har betalt sine produkter, så er du nå kvalifisert som teamutvikler, og får tilgangen til mange flere bonuser, og la oss se litt nærmere på dette her. La oss aller først prate litt om generasjon, matching bonus og rangering. Først, la oss prate om rangeringer. Når du har oppnådd en rank her, så trenger du ikke å rekvalifisere denne. Du vil alltid være anerkjent som den siste rangeringen du har oppnådd. For eksempel oppnådd Diamond, så er du alltid å anse Diamond inntil du blir noe mer eller stiger i gradene. Matching bonus, ja det får du i 10 nivåer under deg, fra 10% i nivå 1 ned til 1% i det 10. nivået. Eksempel her, har du for eksempel 10 personer i det første nivå som hver seg får en utbetaling på 10 000 kroner, enten det er per uke eller per måned, så får du altså 10% av dette tilsvarende 1000 kroner. Og siden du da har 10 personer i dette eksempelet, så får du jo faktisk 10 000 kroner du også. Vi ser at på de forskjellige reageringene så regnes dette ut fra et balansert teamsalgsvolumproduksjon, og det er dette som står i grønt her. Står det for eksempel 2000, akkurat som det står på gold her, så må du ha det i det minste produksjonsbeinet, altså minimum 2000 salgsvolumpoeng på hvert av benene, altså på det høyre benet og på det venstre benet. Og 2000, hvis vi ser på familiepakker, så er det altså 4 familiepakker på hver side. Og hva kan du tjene på dette her? Vel, på gold så ligger du på ca. 4-9000 kroner. Og på diamond så tjener du en god del mer per uke. På Diamond-nivå så får du også tilgangen til bilbonus på 1000 dollar per måned, pluss da ferier og slike ting, og det skal vi se litt nærmere på. På President-nivå så får du en klokke eller juvel, og dette er et pent ur, tro meg på det. Og de tre siste her så får du faktisk være med å dele opp til 1% av den globale omsetningen. Det er ikke rent lite, mine damer og herrer. Hvordan regner vi ut hva vi kan tjene på hvert enkelt nivå her? Det er veldig, veldig enkelt, for alt sammen er kun volumbasert. Så la oss se for eksempel på Diamond her. 10 000 volum på hver side, så utgjør det altså 21% som vi snakket om. Ja, 21% av 10 000, det er 2100 dollar, og så ganger du det opp med kronekursen. På present-nivå så er det akkurat det samme, og slik er det hele veien opp.
Du har 21% av 50, det er altså 10.500 dollar, gange med kronekursen. Og dette er ikke tatt med nå, fast-starten og disse matching-bonuser og andre ting. Så veldig, veldig enkelt system altså. Alt sammen volumbasert, ikke noe mer å tenke på faktisk. Så dette var det. Så snakker vi om et produkt som heter Biosen, og Biosen det er en liten drikke som kan utgjøre en stor forskjell. En nokså undervurdert produkt, men som bare blir mer og mer viktig når man skjønner hva dette produktet kan gjøre for noe. Biosen det beskytter deg og dine mot elektromagnetisk stråling fra produkter som du omgir deg i hjemmet ditt med. Det er vitenskapeligvis godkjent og Veritas-sertifisert faktisk. Så har vi vår mobiltelefon som heter Infolio. Og dette er et helt nytt smart telefonkonsept. Dette er verdens første telefon som reduserer skadelig virkning av elektrosmog, og den er verdens første familievennlige mobiltelefon, om du vil. Dette har en fantastisk prosessor som heter Helio, og dette er en av de raskeste prosessorene som noensinne har satt i en mobiltelefon. Den har tre kameraer, 16 pluss 8 megapiksel dualkamera bak, 5 megapiksel frontkamera, Android-system, og den er lagd for multitasking, mine damer og herrer. Og hvis dere ser på telefonen, så er det altså tre fulle sider som skjermen utvider seg på, unntatt nederst, der er en liten hjemmeknapp. Du kan godt sammenligne den med iPhone 7 Plus når det gjelder skjermstørrelsen, så det var litt om den. Dette er et veldig enkelt og utført forretningssystem som alle kan klare. Det vil si forutsatt at du selvfølgelig kan prate med folk. Alt vi lærer deg, det er bli medlem, lær deg det grunnleggende, lær systemet vårt og hvordan du inviterer folk til en presentasjon slik du ser på nå. Ikke gjør som den fyren der nede og ta hele presentasjonen på telefonen, for det krever en visuell presentasjon faktisk. Og å prøve å presentere dette på telefonen alt sammen, det blir liksom litt som å prøve å klippe seg, ringe opp hårfrisøren og prøve å klippe seg på telefonen, og det vet vi, det blir ikke noe særlig resultater av dette der, så ikke gjør det. Når du har fått folk inn på en presentasjon, og jobber du en time, halvannen time hver uke, så kan dette faktisk gi veldig gode resultater, unnskyld, per dag selvfølgelig. Og det kan medføre at du får ganske mange medlemmer, og da har jeg et par spørsmål til deg, og det ene er, hva tror du skjer når du og dine medlemmer gjør som deg? Og spørsmålet nummer to, det er, hvordan tror du din forretning vil se ut om 5-6 måneder fra nå? Vel, det tror jeg bare du kan svare på faktisk. Kort oppsummering, ingen konkurrenter er ute, ingen oppsigneringsgebyrer, ingen rekvalifikasjon du trengs, ingen månedlig fraktutgifter. Du trenger ikke, heller ikke å dra på noen møter for å betale møtebilletter for å komme inn. Du må ikke smugle naboene dine i bakrommet på en bil og så kjøre dem av gårde til en presentasjon som de kanskje ikke vil være med på. Alt her er nettbasert, og den eneste utgiften du har det er internett og det er telefon, men det regner jeg med du har allerede i dag. Helt så har vi åpent i 195 land, 21% binært, checkmatch i 10 generasjoner, børsnotert selskap, utrolig oppmerksomhet, enkelt, lukrativt. Vi er veldig mye i nyhetene som dere ser, og så gjør det jo heller ingenting at vi har en partner som heter Toshiba. Posisjon, det er nøkkelen, mine damer og herrer. Tar du en avgjørelse i dag, eller lar du dette toget passere forbi i ekspressfart, for dette begynner å gå fort. Du bestemmer selv, det er din fremtid det gjelder. Så har vi noen eventer. Hver mandag, onsdag og torsdag klokka 20.30 så gjør vi da en forretningspresentasjon. Så ta med deg noen mennesker og kom dit og la dem se det og la din forretning vokse. Ellers vil jeg bare nevne på at den 20. til 22. oktober så har vi en Las Vegas convention. Og har du muligheter, bli med oss ned dit. Vi er mange som skal reise fra Norge. Og dette blir en utrolig opplevelse hvor du kan da få treffe alle i selskapet. Fabio Galdi, Antonio Di Rosa og så videre. Og se hva som skjer og få litt visionære følelser når du er der nede. Ellers vil jeg bare nevne på den der Diamond Vacation som vi snakket om. Klarer du å kvalifisere deg til Diamond i år, så kan du være med oss til Punta Cana i den Dominikanske Republikken neste år. Så blir du med? Det er det store spørsmålet. Dette er din sjanse. Ikke lev drømmene til andre, men stem deg for å gjøre dine drømmer til virkelighet for deg og din familie.
Trenger du ytterligere informasjon, kontakt den som har introdusert deg til denne presentasjonen. Jeg håper du fikk godt utbytte av dette. Takk for meg.